Han sjokkerte publikum og ble arrestert for filmene sine på 60- og 70-tallet. Filmskaper Bredo Greve var en av våre få filmrebeller. Nå aktualiseres han I en ny dokumentar. Dette ble fordrøyt for filmsensuren I 1978. I den scenen så knuller vi jo på ordentlig, liksom. Filmskaper Bredo Greve slo til med volds- og sexscener ingen hadde sett maken til på lerretet. Han var provokatør og samfunnskritiker I sin samtid, men ble en fotnote I filmhistorien. Nå får han sin egen film. Hovedinspirasjonen bak denne dokumentarfilmen har jo vært å levendegjøre en ufortalt del og veldig interessant og morsom og spennende del av norsk filmhistorie. Han gjorde sitt inntog I det gode filmselskap på midten av 60-tallet. Som ved nærmere gransking så var det jo idioteri som alle andre, så jeg fant at kanskje var plass til enda en idiot I denne bransjen. Dokumentaren om rebellen I norsk film har blitt til på Hybel I Lillehammer. De tre studerte film- og fjernsynsregi og ble nysgjerrig på mannen de bare fikk se konturene av. Det drøyeste Bredo Greve har gjort den fine pelskåpa di, hvor han skjøt en pelsdyrfarm guerilla-style, og der får du se noen forferdelig fæle bilder, som helt unike I dag. Norge har